My name is Vorgi Vikanes, and I play in Burtsen. The guy I killed intended to kill me, so I killed him before he managed to kill me. He tried, but he failed miserably. Obviously, he's dead. Startet med at Jørn og jeg hadde spilt i en par-tre band, eller prøvde oss med en par-tre band. Og så var vi på jakt etter en gitarrist og en vokalist. Vi likte Motörhead og punk og ekstrem musikk. Om det var synt eller hva faen det var, liksom det var. Det mest ekstreme innenfor alle genene var liksom mest interessant. Jeg møtte dem jo egentlig helt tilfeldig på AC/DC-konsert. Morgenvært i Drammenshallen. Jeg husker ikke hvilket år det var, men det var vel 3-4-80 eller noe sånt, tenker jeg. 4-80, tenker jeg. Da var det, så jeg to karer med Venom ryggmerke, og det hadde jeg også. Det var det ingen andre som hadde. Og da ble jo selvfølgelig vi gode polare med en gang, da. Og de trengte vokalist i bandet sitt. Lurte på om jeg da ville være med å synge. Til slutt så møtte jeg Øystein i Årseth i 84. Og da hadde jeg allerede en greie gående, og trengte en gitarist. Så da startet vi det bandet her, som vi fortsatt holder på med. Grunnen til at vi skapte Mayhem med det musikalske uttrykket som vi gjorde er vanskelig å si med en begrunnelse. Vi var jo jævlig fascinert av de bandene som da hadde kommet, sånn Venom og Celtic Frost, Hellhammer, og ikke minst Bathory, liksom. Og følte vel det at det var sånne ting som var kult å drive med, liksom, og satt opp tempo litt, da. Men oppi dette her så likte vi også ganske ekstreme uttrykk, i hvert fall Øystein og jeg gjorde da, som gikk på mer eksperimentell musikk, mye elektronika, mye dramatiske ting, Diamante Galas og den type. Så en masse sett med inspirasjonskilder, til og med Pink Floyd var jo en av våre store band som vi virkelig likte, fordi vi jobbet mye med tematikk, med lydbilde, ikke sant, en helt annen sjanger, men allikevel, alle disse faktorene påvirket på mange måter det vi endte opp med oss i laget. Vi har vel egentlig aldri kategorisert oss selv som black metal. Når vi startet opp, så kalte vi musikken vår for brutal musikk, eller brutal metal, for det var liksom ikke noen navn å sette på det. Grunnideen til meg var at vi ønsket oss å lage noe som var nytt, som var hardere, som var raskere, som var tyngre, mer aggressivt enn noe av den musikken som vi kjente innenfor det uttrykket. Jeg følte at vi hadde en sånn her, mer eller mindre, for meg en sånn holdning, sånn fuck off, som man tidligere har funnet i punken, liksom. Men vi var opptatt av ekstrem metal, og det er klart at da er det moro å sjokkere litt, da. Vi skulle sjokkere, og Mayhem skulle være noe som vi skulle bli verdensberømte. Det vi gjorde, det var også å etablere et band, som først og fremst var et konsept. Så gikk vi via mail, vanlig mail, så begynte vi å snakke med verden om hva vi kom til å levere. Hva Mayhem var. Jeg hadde ikke produsert en sang.
I den perioden så kjørte vi også et ekstremt uttrykk på at det skulle ikke være bilder av ansiktene våre. Ingen skulle vite hvem vi var. Og vi ga intervjuer som var helt bort I staur og vegger og hva vi fortalte og hva vi sa. Øystein var den mest ekstreme som ditchet alt som kom ut. Han ditchet, det spilte ingen rolle. Jeg tror ikke han hørte på skiven en gang. Han bare sa at det var en dritt. Og at det Mayhem kom med var mye, mye bedre. Så før vi hadde gitt ut den første demoen, så var vi kjent over hele verden, og alle lurte på I dette undergrunnsmiljøet, når den første skiva kom. Death Crush kom jo som en følge av tre utgivelser. Det var den tredje varianten av samme utgivelse. De første var jo bare noen demotapes-varianter, men jeg ser om jeg kommer til på CD de også. Altså når den kom så hadde jo Mayhem eller sånn der buss I undergrunnen med at det skulle komme plate, for de hadde gjort et stort nummer av at de skulle gjøre det selv og masse sånne ting. Da hadde de jo ikke noe distribusjon, så de bare spredde rundt på masse folk de kjente, ga 10x til hver, og skulle man selge og sende penger tilbake og ta et eksemplar selv. Det var på en måte dealen, og så jeg var en av dem. Jeg skulle aldri ha solgt den eneste plata, men på baksiden av plata også, så var navnet til Øystein borte på alle skivene, så han skrev for hånden alle sammen. Så det gjør jo at verdien av plata enda høyere nå. Venom var liksom litt sånn black metal-varianten. Og det var for soft, det var for showbiz, det var ikke det som var vårt utgangspunkt. Vi tok dette her mye mer seriøst I forhold til å skape den imagen. Og faktisk mente vi også på den tiden, og jeg har fremdeles litt den holdningen, at samfunnet som sådan ganske moralistisk. Da. Så for å finne et uttrykk hvor vi virkelig ja, går de angrep på det etablerte, da. Så var jo satanismen og dette med å snu alt på hodet, og dette å gå de angrep på det etablerte, det var jo metodikken. Da. Media har jo kun snakket om det I forhold til black metal, den norske black metal, men de to elementene som jeg synes det egentlig mest, det dødskult-greiene, og så det på en måte sånne elitiske holdninger, da. Sånn Nietzsche og sånne ting. Nihilisme. Det en sånn ekstremt nihilistisk tankegang. Og det samme finner du innenfor nazismen. Dette overmenneske... Og så har du også dette med deler av nazismen går jo også tilbake til dette urnordiske, ariske... Ser alle ut som sånne dårlige karikaturtegninger fra 30-tallet av hvordan jøder så ut. Det som jeg ble tiltrukket av innenfor satanismen, det var først og fremst den anti-autoritære tanken. Den tanken om at religiøs makt en uting, og at det liksom individets rett til frihet og sånne ting. Både Øystein og jeg var opptatt av Crowley og hans filosofiske tanker. Ikke så veldig mye livet hans for øvrig, men hans filosofiske verker og så videre. Så det henger litt sammen der da. Og den ligger jo faktisk litt I det som på den tiden var definert som satanisme. Gjør hva du vil.